Hei sann, mitt navn Frank fra Team United Bakeries. Du en av de som sliter med kronisk baklatterski? Følg med nå, skal jeg gi deg et par tips, sånn at du endelig kan begynne å ha fest under skia dine. Det du trenger når du skal legge tørrvoks på skia er sandpapir, grunnvoks, kanskje en blå ekstra hvis du er ekstra proff, dagens smøring, en smørekloss og et smørjern. Nå skal vi starte med å røbbe opp smøresonen på skia dine. Da tar vi 100 papir, tvinner rundt en smørekloss og drar lett mot skia. Dette er bare for at solen skal bli litt mer hårete, så at festesmøringen fester seg bedre til den, og ikke bare blir dratt rett av med en gang du begynner å gå på ski. Deretter tar vi litt grunnvoks, drar lett på utover smørområdet. Og det er ikke her det er viktig å vise at du har store muskler, så her kan du godt bruke litt lette bevegelser, så du ikke får store klumper som legger seg på sålen. Deretter tar jeg smørjernet og jevner den utover det. Du trenger ikke ha alt for mye temperatur på jernet, men litt temperatur må du ha. Selv slik jeg har 135 grader, men bare så lenge du ser at det smelter ut og legger seg jevnt utover skia, så er det stort sett greit. Deretter pleier jeg å ta smøreklossen. Og lage litt spor i smøringen, så at den smøringen jeg skal legge på senere fester seg lettere. Sånn, da venter vi en 5-10 minutter, så smøringen får kjølet seg ned. Som blir hard og fin, og vi kan legge videre på med smøring. Du litt mer proff nå, så tar du etter å ha lagt på grunnvoksen, varmer inn et lag med blå ekstra i tillegg. Sånn, får man igjen tar og går over en gang med korka. Sånn, da det bare å vente nye 5-10 minutter til den får kjølt seg ned, så vi i gang med å kunne legge på dagens festesmøring. Da skia har fått kjølt seg ned, og vi kan endelig gå i gang med å legge på dagens festesmøring. I dag så har det litt kaldt ut til å legge på den her superekstraen. Det er viktig at du ikke legger for tjukke lag, ta heller å legge mange tynne enn få tykke. Da blir det mye lettere å dra ut med korka etterpå. Når du korker ut, kan det være greit å gå fra endene og inn mot midten. For det er tross alt der smørlomma er høyest og du trenger mer smøring. Så avhengig av hvor stive skia dine er, så vil det sannsynligvis holde med en 3-6 lag med dagens smøring. Da var skia ferdig smurte, og de baklatte skia kommer du aldri til å se mer igjen. Men, i tilfelle det er litt mildere ute, er det greit å alltid ha med en voks på baklomma som er litt mykere. Det er bare perfekt allikevel, for da har du en litt hardere voks som ligger i bånd.